er her igjen. Og ja, morosomheten. Nei. Nei, men please da. Det var veldig sånn fin bane, vil jeg si. Ja, den skjer kult. Cool. Hva må jeg gjøre? Du må ta homing-angrep rett mot den, sånn type hopp og trykk. Ah. Ja, forsiktig, ja. Ikke bare prøve ting. Fokusere nå, Peter. Ja. Altså, jeg fokuserer som faen sitt. Jeg regner jo med at spillet skal... Spille seg selv. Hjelpe deg litt. Ikke på den banen her. Spille seg selv. Det var med bare at han skal gjøre det den sier at han skal gjøre. Nei, ja, den banen her må du bare nope. Den gjør ikke. Banen her skal fucke deg. Det er det den er her for. Der, ja. Nice. Det er good. Checkpoint. Ah, nice. Oh. Følte jeg har fått for langt ut. Ups. Jeg tror den banen her har mye kødd, men så har Shadow sin ekvivalent på banen her enda mer kødd. Sånn type, den bare virker ikke, liksom. Åh, nå blir du mindfucked når du hopper ned i der, Peter. Bitter vondt. Devil. Which one to choose? Midten. Wow! Ja, nice. Dette er jo the usual thing. Ja, det er den, hvis du har valgt en annen en, så har du kommet ned der, så har du vært sånn trippy shit, og så har du kommet til å blitt bounced opp igjen, og så bare, hæ? Ja. Oh, yeah. Wow. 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 Faktisk sotte en sånn skjerm som ikke skal blæste forbi, liksom. Det er jo gøy, ja. Det var snilt, ja. I stedet for å fikse kontrollene, så setter han en skjerm foran, eller sånn, ja, ja, ok, så bra da. Altså, whatever works, egentlig. Problemet er jo at de gjør jo aldri det ellers. Nei. Og de har mange, mange andre plasser i Sonic-spillene der de burde ha gjort det. Ja. Should have, would have, could have, I guess. Didn't. Should have, could have, would have. Didn't. Ja. Basically. Wow. Ledge grab, faktisk. Should have, would have, couldn't, I guess. Der var det nesten... Wow! Der ja. Ja, høy! Shit! Det gjør du egentlig veldig bra i forhold til... Ja, nå kikker du i rumpet. Forferdelig bane. Det var bare fordi at... jeg begynner kanskje å få litt sånn grepe på... Hva er det spillet gjør gærlig, og hva må jeg da rette opp i når det gjør gærlige ting? Ja, ikke sant. Det var sånn vi klarte Sonic & Six, det var liksom... Du ble vant til det. Fiks feilen! Oi! Sånn type plasser som dere der er like greit å bare... ja vel, bare la meg dette ned. Ja. Siden du prøver å redde deg fra sånn skråvinkler er en recipe for death. Wow. Herregud, for noe... Hvem fant det at vi skal ha den her? Altså, hva var vitsen med å putte meg feil vei da? Der styrte jeg jo ikke meg selv en gang, så det er jo ikke min feil at det skjedde. Det er bare fresh. Jeg bouncer jo bare frem og tilbake, så plutselig var det feil vei, liksom. Hæ? Ja, vel da. Greit. Oi! Oi! Ja! Der, ja. Oi, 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 oi. Jeg så veldig feil, da. Nei, men jeez. De ser noe gull er så gære, da. Oh my god. Jeg har bare blitt god, din, ok? Bare godta det. Du er master, Sonic master. Åh, du er dust! Kom... Sånn, jeg føler den der burde egentlig bare gå. Den der burde bare virke, liksom. Åh, Gud! Gå fra andre siden av den. Andre... Åh, det er to, ja. Det er to, ja. Hæ? Men da, altså. What? Kom rett oppå den, bare sånn der, og så bare... Der. Nei. Ja. Masse... Hei! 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 Hvor er du? Der, ok. Prøv å bruke crouchen, og så trykk B når du er på railen. Ja, jeg lurte litt på hva det var, men jeg har liksom ikke tåret å prøve det så veldig nå. Ja, ok, det har noe å si. Du feier jo ikke det. Det kiler jo i magen for meg som skjer på den. Ja, sånn, jeg skjønner jo. Hæ? Lila eller rød? Rød! Jeg er stort sett god for rød når jeg har hatt valget, så da bare fortsetter jeg med det til det viser seg ikke være rett. Oi, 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 oi! Nå fikk du running shoes. What? Why? Fordi at nå kan jeg springe. Why? Det skjer jo det. Åh, herregud. Nei, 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 nei! Ja, men...
How to do this? Oh, nice! Åh, du... Åh, fy, søren! Tenk, det har vært I situasjonen til Sonic nå, bare stått på en rail in space. Hvis jeg hadde klart å snu kamera. Og skal hoppe for å få deg fart igjen, liksom. Altså, hvis jeg kunne ha snudd kamera... Jeg tror du kan hoppe derfra, og så bortover, da. Jo, jeg tror det går fint, ass. Ja, hvis den hadde hoppet opp, så hadde den jo gjort det. Han bare datte av. Ja. Da var du på den joystickingen, kanskje? Nei, jeg var faktisk ikke der. Oh my god. Do the crouchies. Åja, stemmer det. Åja, det er han der. Jeg skjønner faktisk ikke hvordan du får til det her, da. Hva da? Å stoppe? Altså, det har aldri skjedd det der. Altså, som et konsekvent problem, liksom. Oh. Nei, altså... Kanskje ikke trykk på stikken, kanskje? Skal jeg ikke trykke på stikken? Jeg vet ikke. Ok. Det sånn. Oi, hjelp. Jeg bare tenkte litt. Bare hoppe av og så videre. Ja, det blir senken. Nice. Wow! Åh, hopp opp! Åh, nei! That's the wrong button. Jesus. Jeg trykket A, men tommeren kom bitt litt bort til B, og derfor bare, ja, ok, da trykket på B da, vi mister. Og jeg bare, nei, jeg gjorde jo ikke det. Ok, nå skal jeg ikke holde inn joysticken på den her, ja. Greit. Nå gikk det bare sånn light speed fort, liksom. Ja, da gikk det drit av. Spillet vil konsekvent at du skal holde fingeren av stikken. Ja, spillet vil ikke, jeg skal spille, liksom. Nei. Ok. Ja. It's cool. Bare ikke gjør noe, jeg skal holde forward. Det der, liksom. Og nå skal jeg holde forward. Det er sånn. Ja. Bad game design. Oi, whoops. Der trodde jeg at den... And other problems. Der trodde jeg den tingen var, liksom, rett foran meg, liksom. Det blir game over nå. All the shit must be done again. Ja, ja. Jeg har lyst til å spille den her siden den er kul. Det så ut som den tingen var liksom rett foran meg, men så var det jo milevis i mellom, ja, så var det sånn da, ja. Jeg trodde det samme, ass. Så jeg innså det jo lenge før jeg kom fram. Mm. Men Sonic stopper jo ikke hvis jeg ber noen å stoppe. Så jeg hadde jo... Reaksjonsevnen min hadde reagert lenge før jeg liksom var der, men nei... Stopp skal ikke jeg gjøre det. Wow. Hva faen? Og skal begynne å tøffe deg, du da. Ja. Nei, jeg skal liksom begynne å trikse og sånt. Og skal vise lett, jeg skjønner, men det var jo ikke det. Det var jo bare ting som skjedde. Så liksom, jeg skulle ikke gjøre noe, jeg. How it's done, du nå, he? Ja, ikke sant. Det liksom var litt tøft, altså, det. Det der var jo... Hva den lyden? Nei, det var bare lyd, da. Don't mind. Det høres bare ut som en gelé. In outer space. Og det der, og hva heter filmen til Robin Williams? Hæ? Den der flubber? Flubber, ja. Flubber? Flubber, ja. Faen, det tenkte jeg på nesten... Ja. Ja, når du sa gelé, så jeg for meg den, liksom. Så bare vrom, vrom, vrom. Ja, ja. Åja, jeg skrev baklengs, ja. Stemmer det. Ja. Jeg stemmer det, det. Makes sense, right? Oi, ja. Men den lyden er jo overalt. Ja. Jeg følte ingen da, når jeg har spilt på det. Jeg tror det bare ringer den der. Jo, den er det. Jeg tenkte jeg skulle påpeke den, men så regnet jeg... Ja, stemmer det. Hva? La meg bare... Ja. Rage quit, sånn. Hva prøvde du på der? Hvis du holder til høyre, trykker A, så hopper du fra rail venstre til rail høyre. Det er en sånn ting som burde være skripta. Den burde ikke... Ja. Altså, det er en ting som skal altså, skje... Altså, jeg kan godt nevne hvertfall tre anledninger hvor jeg holdt til høyre og trykket A, så har den droppet rett ned. Ja, ja, det var jo det som skjedde. Ja, ikke sant? Så... Ja. Det er det jeg mener, altså. Den burde bare bytta til andre railen. Det burde ikke være noe som stikker innom hvordan funker gameplay-fysikken akkurat ja, nå. Ja, ikke sant. Det burde bare virka. Men hvorfor er det akkurat den veien? Derfor. Derfor? Åja, ekstra liv? Mhm. Aha. Smirk, jeg har ikke fått med at det var ekstra liv. Åh, fuck. Oh. Hæ? Det gikk bra. Det var ikke litt meningen. Nei. Velkommen til Sonic, Rasmus. Det var ikke litt meningen. Ja. Sonic the Hedgehog. Det var ikke litt meningen. Jeg har vært her I stund. Ja. Alright. Altså, banen her kul, men den setter litt støkkelyset på en del... Hvorfor er den kul? ...ved spillet. Skjer på? Ja, altså, her... Det blank processing. Her føler jeg virkelig ikke at det blank processing. Yes!
Ja, altså, åh, nå bare ser jeg lyset på den. Ja, du ser ferdig. Det er blast processing. Når ting altså, får deg til å ikke klare å få med hva som skjer engang, sånn at du ikke skal merke til feilene, da er blast processing. Ja. At det blir blast. Men ok, Rasmus, bare for å passe på at det ikke er terminologi som gjør at vi er uenige her nå. Mener du konseptuelt kul, eller måten den er gjennomført på kul? Altså, konseptuelt designmessig og sånn her er kult. Det kan jeg være enig i. Jeg kan være enig i at på at liksom, ideen er kul. Altså, hvis du har lyst til å spikre meg på det, at ja, men det funker jo ikke så bra, så er jeg innforstått med det, liksom. Ja. Det er jo jeg som sa det til å begynne, liksom, at problemene her er jo... Nei, det er bare sånn, når du sier banen er kul, så er det litt sånn... Her har vi det, her har vi på det problem. Veldig tydelig problem. Banen er kul. Game developers. Why even bother making this game? Skal vi se. Jeg sa, why bother make this... Oh, ja. Wow. Ja, det var det jeg liksom ville få med litt av det crazy greiene der. Du hadde liksom plutselig en liten sånn 2001 Space Odyssey experience. Og så havna du bare litt lenger ned i gataen. Du sier du ikke ser film, og så bare dropper du referanser til en film, eller? Jeg har jo sett film på en film. Og du har det, ja. Det er ikke alle som har sett Space Odyssey, da. Det er ikke sånn at når dere liksom setter på sånn der helt der Rain Man, liksom, så er det sånn... Det blir litt freaked out av teknologien, liksom. Jeg forstår ikke det som skjer på skjermen. Ja, ikke sant. Ja, det der ekte, liksom. Du må redde den. Jeg tror den heller mens sånn at den blir... Fordi det er en bra film, så klikker den ikke Mongo. Hæ? Vet du det du mente? Nei, jeg mener det at liksom teknologien, det at ja. Det er folk inne i en kasse. Ja, sånn, det er ikke sant. Ja, det var det. Ja, skjønner du. Få ham ut av TV-en! Jeg skjønner ikke hva er det her. Sånn som hvis du viser et film til en sånn innfødt afrikansk kid som aldri har sett en TV. Ja, det er liksom. Ja. Og så bare, hæ? Hva er det her? Ja, Transformers, yeah! Nei, wow, nei. Ikke, du kan ikke begynne med Transformers, da, stakkars unge. Du burde ikke slutte med det, eller? Oi! Nei, du burde ikke. Ja, kamera, gi meg en sjanse, da, jeg minns det. Oi, du lander! Nei. Det går ikke det som du synner vekk på, jeg. Å nei, my tailfire is to my left. While falling down. Spitfire! Ja. Det var fra Pagan's Mind, det er gøy. Ja. Spitfire? Alien Kamikaze. Det hørte også veldig, veldig ut sånn der... Åh, hva heter det da? Har dere skjedd der... Ja, det har skjedd... War James? Ja. Ja, vi tar det. Det der... Åh, hva heter det? Crossfire! Crossfire! Jo, men det er basically samme vokal. Det er sikkert der de har tatt det fra, sikkert. Hvis de har hørt på samme... Probably. Boink, boink, boink. Der ja, så du har hamnet feil vei. Det er litt sånn... Bor. Det er litt sånn unødvendig, synes jeg. Men, sure. Hvordan ruller du sånn der? Du har gjort det mange ganger, du. Ja, med uheld, ja. Aldri planlagt. Uff, det er det her. Rasmus! Med... Crossfire! Crossfire! Men er det greien her, er den liksom... Nei, nå lander jeg faktisk på den. Yes! Altså, det er litt sånn greie når spillet skal gå fort, men så er det å gå fort ikke lurt. Det er litt sånn... Ja. Da er jeg litt sånn forvirret over hva han vil. Holdt du inn crouch der? Ja, men det har begynt for sent, tror jeg. Ja, ok. Oi. Wow, seriøst. Ja, men er det meningen å hoppe dit, da? Oi! Det så ikke helt meningen ut, men kjør. Åh, ja vel, ja. Spill her før, liksom. Ja. Altså, jeg så den plattformen her, men jeg bare tok ikke sjansen til å hoppe dit. Jeg føler at sånn... Men det er sånn, jeg vet at det er en ting her et sted, nemlig, så jeg skulle bare sjekke om det var der. Men jeg tror ikke vi har det vi... Ja, her var den jo. Åh, jo. Hva er det her? Mystic Melody? Ja. Det var her da, den tingen. Så den bruker du for å... Og så skjer det noe da. Ingenting. Skal jeg stå oppover, eller?
Å jo, jeg har dukket opp nå. Hæ? Tror jeg. Jeg tror de ringene der dukket opp på grunn av den. Wow. Det kunne han vært litt flinkere til å vise da, for det så ikke jeg. Ja, jeg tror de illustrerte kun ved den der weird ass... Weird ass, at blinkingen på den var en fast frame, hvis du skjønner. Ja, ok. Startet liksom bak i det weird greien her. Bak i gokk. Bord, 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 bord. For en liten. Kan jeg... Men det er litt sånn dere... Hva skal jeg si? Altså at... Designet er sånn at du skal grinde på så sykt mange rails. Jeg synes egentlig ikke det er så fryktelig gøy, ja. Nei, det er visuelt spektakel, jeg mener. Jo, men som vi har nevnt, eller snakket om hundrevis av ganger, så blir ikke jeg så lett. Oi! Hva skal jeg si? Begeistret av purely visuelle ting. Sånn spektakels. Sånn som i... Avengers Age of Ultron, den der fighten mellom Iron Buster og Hulk. Den er sånn der, her er det bare for det sånn... bare for å sette på veldig på kanten, grafikkhora, som jeg kaller den. Men hva er jeg på vei mot nå, egentlig? Nei, jeg vet ikke om du får frem eller tilbake helt av det. Nei, herre Jesus. Har ikke jo retningssans i spillet her, ass. Fuck. Å, herregud! Oh my god. Åh, det der! Fuck dog game. Hør han som koser seg når han spiller. Åh. Oh. Åh, du får en sånn drit lang vei bare for... Åh, ok, tre. Det er sikkert da, kanskje bare det. To. Ja, borderline, hva er det? Borderline. Jeg synes, jeg satt og lurt på det der, så jeg synes, faen, de kan jo ikke ha noe spesielt borte her. Nei, jeg satt for meg at når det var så vanskelig at du skulle holde på, bare plutselig liksom begynne å... Ja, jeg begynte... ...ferre på sånne dritvanskelige angled plattformer og sånn, så tenkte jeg, nå må du kjøre deg rett til mål. Men how the fuck skal jeg liksom komme tilbake her da? Det går jo ikke det, eller? Du får to ekstra liv, og du må waste den ene for å... Ja! Garantert! Det er en takt. Du får to, men du må bruke en for å ha det vekk herfra, så du får det basically bare en. Alt det der for en. Og så er jo hvordan kjempe... Og så Rasmus som bare nekter å tro på den. Det må være noe mer! Ja, jeg vil gjerne dobbeltsjekke det i hvert fall en gang før jeg... definitivt prøve noe som ikke går. Det hadde vært mye mer sånn... obvious hvis det hadde vært noe annet vi ikke gjør. Dette virker veldig end of the road. Ja, det gjør det, ass. Så hvis det ikke hadde vært noe under kassa... Hadde det vært Zelda, så hadde det vært noe annet, men... Ja, men det her... Du får ikke å snu kamera. Hva er det her? Ja, det er bare der den... Det ser ikke ut som det er noe annet. Nei. Nei, jeg tror vi må gi opp oss, så... Da hadde du rett, tror jeg. Det ga to liv, så kunne vi... Altså, jeg tror ikke det er gjennomtenkt det, men jeg tror det er en sånn glipp. De la sette ekstra liv her, så har de glemt hvordan de lager det tilbake. Altså, vi har jo fastslått det at denne banen her er glipp-heavy. Ja. Sånn, tror ikke det er meningen av vær her! Sånn, da var det gjort. Ja. Så du får to ekstra liv, men du må waste den ene for å ha den tilbake, og så starter du her, liksom. Som om du ikke har vært her tiden før. Herregud. Skal vi runde av episoden, eller? Nå har vi hatt... 1000 snart til mål? Kanskje? Altså... Vi burde, sånn tidsmessig, så burde vi jo avslutte episoden, men sånn content-messig, det vet jeg ikke. Det er alltid sånn lite dilemma når det er sånn, skal vi avslutte episoden? Ja, har vi gjort noen episoder da? Nei. Det er litt sånn, ja. Da føler jeg liksom ikke for å runde av heller. Å, herregud. Da spes utålmodig. Ja. Og det... lønnes. Altså, da er det flaks hvis en vinner for deg. Nå gjør en sånne ting som... Ja, altså, jeg slutter med noe når jeg kommer forbi, liksom. Jo da, men... Nei, hva? Ja. Mm-hmm.
That tastes like an enemy. Men der like sender jeg meg rett i en vegg likevel. Nå fikk jeg checkpoint der da, heldigvis. Men har du jo vært her før? Eller var det etter... Det var du som får hit. Hva det? Det var du som kom hit. Åja. Kom ikke da, skal vi si til? Jo, jeg har vært her to ganger. Ja. Men denne turen fikk game over. Åja. For jeg tror Rasmus kom lenger enn meg, så. Du fikk game over. Ja, altså jeg fikk game over her, men du har fått game over etter du var her. Det her, ikke sant? What? Du har jo fått en ny checkpoint nå. Ja, men det tok ikke den siste gangen, sikkert. Jo, men du har jo fått game over her en gang, ikke? Tror ikke, ass. Gjorde ikke det? Jeg fikk game over på starten, fordi jeg fucka opp på starten. Og så dreit jeg jo i fortsatt. Hva er det her? Kanskje jeg gjorde det. Så jeg drept meg selv. Probably... Ta det som er til høyre nå, da. Ta den til høyre. Crash. Sånn, ja. Sånn. Nice. Så litt safer det der, da. Oi, Methballs. Methballs. Ja. Oh, wow. Methballs, methballs, mathballs. Det her... Hæ? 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 Oi! Nei! This is Sonic Adventure! Welcome to my world! Jeg skulle bare ha en dum boks. Og så skjedde det der. Jep. Mm-hmm. Amazing. Ja, det og det som var så bra var at du liksom... Du så at Rasmus på en måte stod der og tenkte sånn... Hva faen er det som skjer nå? Bare, mens liksom der ting at det kom så sakte ja, ja. Sånn... Din, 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 din. Og alle sammen bare innså det sånn... Ok, nå kommer vi til at dette topper. Men det var faktisk jævlig bra at det var sånn der... Ja, altså, når han plukker opp... The inevitable doom. Ja. Når han plukker opp items så går det så trekt. Ja. Jep, i et spill som Gerga Fest. Ja, ja, ja. Nei, men noe! Åh... To liv igjen nå. Ikke for å legge noe press på, eller noe sånt, hva synes jeg. Altså, med banen her så er det out of my hands, ass. Ja. Nei, altså... Det er ikke... Jeg høres oppgitt ut, men jeg er ikke oppgitt over Rasmus, jeg er oppgitt over spillet. Bare så det jeg har sagt. Så at ja. Ikke Rasmus skal føle at det er han som er gærlig, det er spillet som er gærlig. Ja, ja, ja. Selvfølgelig. Ja. Selvfølgelig. Jeg har... Jeg typer, hvis vi kunne ha hatt noen opinions før dette ble lagt ut, så... Hadde vel sikkert på en måte det ikke vært veldig utgivelsesklart. Det har vært litt tilfølgelig med. Det hadde kommet til å ha gjort det. Nei, altså, det spillet her er jo ikke klar til release. Og det er sånn... Alle Sonic-spill føles bare uferdig. Mm. Sånn, det er det her som er nærmest likevel. Er du sikker på det? Av 3D Sonic-spill? Har du prøvd alle 3D Sonic-spill? Wow! Satt i perspektiv i forhold til når de kom ut, ja. What the hell? Hvis du dreper meg noen spill, så klikker jeg. Å, herrig... Gemini. Oi! Altså, det her er... Hæ? Kanskje? Oi! Yes! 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 Jeg tror faktisk jeg rev opp blodåret i halsen min når jeg laget den lyden da. Ja, altså, du fucka altså, i hvert fall opptak. Hva får du nå? Jeg gikk direkte til blodsmak i munnen, liksom. Ja, ja. Nice. Men, then again, I went fast. Du hillbilly sprengt halsen. Hillbilly sprengt. Yeah! Yeah! I am a man of constant sorrow! Og så kommer det jo cutscene så klart, altså nå kan vi ikke runde av når vi vil, eller? Nei, men det var jo synd. Wow, så trippy. Nå ble det final boss fight. You never cease to surprise me, Blue Hedgehog. I thought that the caps of New Baron exploded as faith. Fy faen, dere jævla og ukestelige. Det er sånn, det er ikke en eneste sang som matcher det som skjer på skjermen. Hva faen? Du liker sånn da, altså nå skal du... Du ser for deg at det er et sånt egyptisk imperie som angriper... Ja, det her er Cæsar som bare er whip the slaves, liksom, men... Ja. Dame Streets. Oh shit! Men hvis vi har spilt Shadow, så har vi liksom kommet hit også. Mm, når vi har spilt med han. Mm. Så her er liksom det merging point. Oh my god, nå må du race against the shadow. Jeg tror det har vært venner, men ok, det var sånn. Ah, det her er vi neste episode, ass.
Bare for å ha en sånn... Det, det er neste episode, men vi er i forrige episode. Ja. Har du... Vent. Mind blown. Ja, jeg trodde du mente sånn at vi bare skal fortsette. Nei. Nei, altså. Nei. Da runger vi av, da. Ja, det gjør. Making this file a separate file from the file that you will be watching tomorrow.